Hei folkens, tror du ikke her, og hjertelig velkommen tilbake til min kanal. I dag så er det mandag, det er start på en ny uke, og vi kjører i gang med minigames. For en liten stund tilbake så spilte jeg og Jonas Bedwars, så jeg tenkte vi skulle ta og spille det igjen. Vi er i Bedwars-lobbyen her nå på gommehd.net. Så jeg skal ta og finne en lobby, det er ikke så superenkelt, men dette her skal vi virkelig fikse. Forrige runde så gikk det ikke så sykt bra, men denne gangen så skal jeg love dere at jeg burde kanskje ikke love, men jeg skal gjøre mitt beste, og jeg har forstått hvordan det fungerer nå. Så vent og se, dere. Vent og se. Alright, så vi er inne i lobbyen. Jeg er på grønt lag. Skal vi se, er det her vi får for sakene våre? Vi får ta og stå her. Jeg tror i hvert fall det er her vi får tingene våre. Det ser ut som at han får... Ja, her kommer det masse bricks. Fantastisk. Og så trade man her. Er det sånn det er? Yes, det gjør man. Fantastisk, ok. Så da er det egentlig bare å stå her, samle masse bricks. Hvordan er det mappet ser ut da? Jeg har fått 4 bricks nå. Skal vi se, ok, så det er øyer. Ok, så i midten der så spawner det sikkert gull, vil jeg tro. Hvor er senga henne? Er det her oppe det da, eller? Så jeg er nødt til, ok, så der er senga, så jeg er nødt til å beskytte den. Det er vi nødt til å gjøre, men først må vi jo samle masse sånne goodies. Han har faktisk fått iron også. Jeg vet ikke helt hvor du får tak i det, men jo da, det kommer ut her også da, ja. Riktig. Så det kommer ut iron også her, det er jo superfint. Jeg vet ikke hvor mye bricks jeg trenger, siden jeg er fortsatt ganske ny til Bedwars. Så jeg vet ikke hvor mye vi kommer til å trenge. Og hva som er lurt å kjøpe. Jeg burde kanskje hatt med en Bedwars Pro, men sånn er det ikke. Oi, der så jeg faktisk at det var en gull også. Det er jo bare helt utrolig. Det burde man jo virkelig prøve å skaffe seg. Nå har vi over en stack med bricks. Jeg vet ikke hva skal man kjøpe. What should I buy? Fordi jeg aner ikke. Begynner jeg å få en god del her, altså. Jeg bare spør dem, ja, altså, hva er det jeg skal kjøpe, liksom? Siden jeg vet ikke, da er det mye bedre å bare spørre om tips, altså, når du ikke vet. Da fikk jeg faktisk en gull også. Og, jeg fikk ikke to. Jeg så det kom en til. Uansett, blokker kommer vi til å trenge. Block of iron trenger vi i hvert fall ikke. Så, ja, der får vi en god del sånn. Bue kan jo være veldig, veldig fint å ha. Infinity. Ok, så bue har vi ikke råd til. Ok, armor. Jeg vet ikke om vi kommer til å trenge det. Protection 1 og sånn. Dette er bare leather da. Ja, ok, så det trenger du iron for. Du trenger iron for det. Ok, men da får vi bare ta leather. En sånn. En sånn. En sånn. Åja, og så får jeg ikke den her. Ok, jo, vent nå litt. Jeg får vel strengt tatt kjøpt en sånn. Slik. Pickaxe kommer vi til å trenge. Efficiency 1 and breaking 1. Jeg vet ikke. Jeg vet ikke. Ok, vi prøver først med en sånn. Så tar vi på oss det gearet her sånn. Sverd kommer vi til å trenge. Det er stikk. Det er liksom alt vi får. Så der trenger vi iron. Ja, vi får ta og starte med det. Jeg bare begynner veldig, veldig forsiktig. Så jeg kan putte tingene mine oppi der. En teamkiste. Jeg tror det kanskje er lurt, jeg vet ikke. Vi prøver først med en sånn en. Spesial trenger vi ikke, potions trenger vi ikke. Hadde vært veldig greit med litt mat. Skal vi se. Hvor mye mat trenger vi? I don't know. Skal vi se, jeg vet ikke om vi kanskje kan begynne nå, ja da. De har allerede kommet seg i gang. Men det har ikke vi. Så det jeg lurer på er, burde man liksom bygge på den måten de gjør? Jeg vet ikke. Skal vi se, jeg skal ta i hvert fall og sette ned kista mi her sånn. Så kan jeg putte tingene mine oppi der. Sånn at jeg ikke mister det. Ok, så. First off. La oss bygge bortover. Oi, nå er det noen som driver og sender piler her. Det er de der, ok. Så det er absolutt ikke bra at de driver og sender piler. Siden hvis de treffer meg, så er jeg ferdig. Det er skummelt. Det er veldig, veldig skummelt. Så det må vi prøve å ikke... Vi må ikke bli truffet av piler. Jeg kommer helt sikkert til å bli truffet etter hvert, da. Det er litt synd, men sånn er det. Nå har vi 20 blokker ut.
Jeg vet ikke, er det riktig? Nå slåss de ekstremt mye der borte, da. Og vi har bare fire spillere igjen på laget vårt. Nå har de begynt å få buer og så videre. Så det er jo litt interessant. Skal vi se. Jeg tenker vi kan ta og begynne å bygge oppover. Du vet aldri. Skal vi se. Jeg har sett at folk bare bygger sånn, så jeg bare kopierer hvordan folk gjør det. Rett og slett. Jeg tror det i hvert fall er sånn her folk bygger for å komme seg bort. Så får vi bare satse på at det fungerer. Jeg vet fortsatt ikke helt hva som skjer hvis du detter ut på den serveren her. Jeg vil jo anta at det kommer til å svi skikkelig. Derfor kjøpte jeg den kista, sånn i tilfelle, sånn at jeg fortsatt har litt støff. Jeg lurer på hva de gjør oppe. Oi, nå fikk jeg masse støff med en gang. Nå fikk jeg veldig mye støff. Nå får jeg også kanskje råd til noen bue etter hvert. Jeg skal ta og se hva de driver med oppe. Ok, så de driver og bygger inn den greia. Det er veldig bra, det er godt å se. Sånn, og så tar vi og kjøper litt mer armor. Så nå ser jeg at vi begynner å få litt mer stil. Vi ser, åja, riktig. Så vi får ikke bedre armor enn det. Yo, hva skjedde nå? Det er ingen som har kommet allerede, nei. Det er det ikke. Jeg begynte å lure, plutselig så dukker det noen opp, vet du. Så jeg kommer til å trenge mer gull. Jeg har ikke nok gull. Jeg har absolutt ikke nok gull. Skal vi se. Plutselig så får vi en gull da. Der har du ladder, cobweb, trap, war powder. Og hva er en trap for noe? Place the trap to be informed in case you're... Ok. Jeg vet ikke helt hva det er. Flinten steel, det er fint å ha. Det er mye her som er fint å ha, men altså. Sofia, hva er det for noe? Jeg vet ikke hva Sofia er. Vi tar og kjøper en sånn. Aner ikke hva det er. Men det går bra. Potions. Trenger vi det, ja. Vi kan ta og kjøpe bedre sverd, kanskje. Åh, knockback-sverd. Jeg burde kanskje kjøpt bue i stedet. Oi, nå går døra opp her. Mamma har ikke lukket igjen døra. Skal vi se. Det går ikke an, vet du. Sånn. Det er så rotet her, fordi jeg kom nettopp hjem fra Tyskland. Så da var jeg rett hjem for å recorde videoer. Så jeg beklager det. Skal vi se. Nå vet jeg at vi fikk noe gull her. Der, ja. Men jeg trenger mer gull. Jeg trenger mye mer gull. For å eventuelt kjøpe noe awesome stuff. De har virkelig bygd der borte. Skal vi se. Hvordan er det dette kommer til å bli? Så der er det noen som driver og står og skyter. Det går helt fint. Det kan vi bare la dem gjøre. Det jeg tenker vi skal ta og bygge nå. Jeg vet ikke hva han bygger. Men jeg skal ta og kjøpe noen blokker. Å, gull, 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 gull. Supert. Jeg skal ta og kjøpe noen blokker. Der, der og der. Siden jeg skal ta og bygge vegg. Jeg skal bygge vegg. Jeg trenger en gull til. En gull til. Eller har jeg det i kista mi? Nei. En gull til, så blir det så bra. Ok, men det har vi ikke fått enda. Skal vi se her nå. Siden vi kan lage sånn. Og med den her så kan vi beskytte oss litt. Sånn at vi ikke uheldigvis detter ut. Noe som kommer mest sannsynlig til å hjelpe oss mye. Så det er veldig greit å ha. Skal vi ta og bygge det fra andre siden også. Sånn. Der. Da hjelper det oss veldig mye. Og så blir vi ikke truffet så enkelt. Veldig, veldig fint da. Og nå spammer telefonen min her. Et eller annet rare greier. Hvis vi får en gull til nå da. Så får vi en ganske bra bue også. Men vi får nok bare vente med det. Skal vi se. Vi får ta og bygge videre forover her. Skal vi se. Sånn. Vi må ha det symmetrisk nå. Nå får jeg vondt. Vi må ha det symmetrisk, ok? Sånn. kan ikke ha forskjell på ting. Sånn. Og der, og der, og der. Og der, og der, og der. Nei, nå blir det feil. Ja, nei, det får bare være sånn.
Kan ikke ha forskjell på ting. Og så bare, nei, det får gå. Rett etterpå. Men sånn er det. Sånn er det. Jeg håper jo egentlig litt på at de andre lagene skal ta og ødelegge for hverandre, sånn at vi bare får free win. Det er basically det jeg går og håper på. Siden det som skjer da er at vi slipper å slåss så mye, vi da. De andre bare tar av seg all slåssingen. Det hadde vært veldig greit for meg. Og nå hører jeg at jeg blir skutt mot. Nei, kanskje ikke. Jeg vet ikke. Det hørtes hvertfall sånn ut. Håper da ikke det, men folk er ikke så veldig greie her. Folk er fienden din. Alle er fiender. Bortsett fra laget ditt, så klart da. Men altså, du forstår. Skal vi se. Nå har jeg brukt ganske mye blokker. Og jeg lurer fælt på hva som skjer der borte. Hva er det liksom folk driver med der borte? Det vet ikke jeg. Nå døde han. Og så spawner han der borte. Jeg håper jo da bare på at disse virkelig skal ta og ordne noe sånn at det blir vanskelig for hverandre. Det er liksom målet mitt. Nå bare går jeg og prøver å få det til å se noenlunde likt ut, jeg da. Da det ser litt ok ut. Disse folkene, disse gærne folkene her kommer jo til å komme hit etter hvert. Noe som er synd. Men sånn er det. Jeg lurer fælt på hva de driver med her borte. Jeg vil jo anta at vi kanskje burde ta og beskytte rommet oppe. Oi, der var det sendt noe greier, vet du. Og så håper jeg på å få en gull etter hvert også. Siden får jeg en gull til, så får jeg en fet bue. Og den kommer vi til å trenge. Her oppe så er jeg også veldig spent på hva som skjer. Her har den bygd litt grann, ser jeg. Vet liksom ikke helt hva de... Oi! Så det går faktisk an å komme rett inn her, altså. Det likte jeg ikke. Det liker jeg ikke. Så det jeg tror de tenker er at vi bare burde ta og bygge så mye som mulig. Og ta og fylle opp hele rommet. Hele rommet opp med blokker. Og det tenker jeg vi kan gjøre ganske greit. Og der fikk jeg også en gull. Og enda en gull. Da kan jeg egentlig bare vente til jeg får enda en gull igjen, sånn at jeg får den aller, aller beste bua. Det jeg tenker er at vi bare fyller opp her sånn, med masse sandstone, sånn at de aldri kommer inn. Det, sånn at hvis de kommer, så må de mine skikkelig mye. Og det er ikke så veldig kult å mine så alt for mye. Siden det tar lang tid, og vi spawner igjen, og da kan vi ta og drepe dem. Så de må jo... Har liksom litt sånn, yeah, yeah, du får ta mine du, men ja, jeg kommer tilbake og tar deg. Veldig enkelt og greit. Sånn, det begynner å bli ganske heftig. Veldig, veldig heftig. Men det, sånn er det nå da. Sånn er det nå da. Skal vi se, oi. Grønne folk blir drept. Har de kommet seg inn i basen vår? Det håper jeg ikke. Håper jeg virkelig ikke. Skal vi se, sånn. Nå må Joakimsen ned og se hva som foregår her. Nå må Joakimsen ned. Skal vi se her. Oi, han mistet faktisk alt han hadde. Har de bygd videre nå, eller er det det som har skjedd? Oi, han her blir truffet. Nå har de bygd videre opp der. Ok, så det der er ganske farlig. Og det er ingen senger som er tatt enda, altså. Det er litt skummelt. Det er litt skummelt. Oi, se her er det faktisk ting. Men jeg trenger en gull til. En gull til, vær så snill. Jeg har jo så mye iron nå. Jeg har så lattelig mye iron nå. Jeg begynner å bli svett da, vet du. For jeg tenker så mye. Det er derfor man kaller det svettgamer. Du tenker så mye. Akkurat derfor du blir svett. Så det, skal vi se. Der kommer det en gull! Der kom det en gull. Ok, bue. Jeg fikk ikke den beste. Men jeg får den da. Sånn, og så må jeg pil. Fantastisk. Da kan jeg begynne å skyte. Da kan jeg virkelig begynne å skyte. Og så tar jeg og legger inn alt det her. Siden dette her må jeg ta og passe på. Sånn. Den kan stå der. Sånn, ok. Da kan jeg virkelig skyte, kan jeg ikke det? Hva slags bue er det? Power 1 Infinity igjen, ok. Så jeg har ganske effektiv bue. Og
Skal vi se, kommer det en kar her nå? Kommer det en kar her nå? Jeg vet ikke. Litt usikker på om det kommer en kar. Åh. Jeg er så redd, vet du. Jeg er så redd for å bli truffet. Åh, jeg treffer den. Oi, oi, oi. Der ble jeg truffet bra i hvert fall. Der ble jeg truffet skikkelig bra. Åh. Åh! Bam. Bam. Åh, jeg må enda høyere opp. Der hadde jeg nok truffet han. Skal vi se. Åh, nå fokuserer jeg, vet du. Når jeg fokuserer så blir jeg så stille. Mm. Rød er virkelig gode. Åh! Rød er virkelig gode. Åh. Hva skjer med blå, liksom? De er jo helt lost. Oi, jeg traff han! Åh! Wow, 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 wow! Åh, der ble jeg truffet, og jeg skvatt skikkelig. Åh, jeg trodde jeg datt ut. Nei, nei, nei. Åh. Men det gjorde jeg heldigvis ikke. Ok, nå må jeg ta og heale her. Jeg virkelig ta og heale. Åh. Dette er så skummelt. Det er liksom, det er fire av oss, så er det seks av rød, og seks av gul, og fem av blå. Så vi har jo ganske mange folk mot oss, da. Og så vet jeg ikke hva som skjer når det detter ut, vet. Det er så ekkelt å ikke vite hva som skjer. Skal vi se. Åh, jeg er bombesikker på at de kommer til å komme. Åh. Skal vi se, treffer vi han der, da? Hvor er det de skyter fra? Er det der borte? Er det der? Det er en kar der borte. Bam! Jeg aner ikke. De har klart å lage noe oppå der, da. Skal vi se. Åh! Jeg vet ikke om jeg når opp en gang, vet du. Jeg tror ikke jeg treffer. Jeg tror... Jeg vet ikke om jeg skyter for høyt eller for lavt. Det er liksom det som er problemet mitt. Skal vi se, jeg må komme meg nærmere. Skal vi se nå. Skal vi se om jeg klarer å lure dem. Åh. Der. Ja da! Åh, jeg tok ut to stykker! Jeg tok ut to stykker. Wow! Se så pro. Mm. Åh, det var nesten så Joakimsen røyk igjen, vet du. Nesten så Joakimsen røyk. Skal vi se. Hvor er det folket er nå? Vi kan komme oss helt ut på der, da. Men det er risikosport. Det er virkelig risikosport. Det som skjer, vet du, er at hvis ingen prøver, så kommer det aldri til å skje noe heller. Åh. Jeg vet ikke om jeg treffer, vet du. Det er jo liksom, det er så tilfeldig, da. Man må liksom pushe ut samtidig eller et eller annet. Jeg aner ikke. Jeg aner ikke hvordan man spiller der. Det ser ut som at du mister alt, altså, hvis du dør. Så, ganske farlig. Ganske, ganske farlig. Det er det. Virkelig. Oi. Nå ble jeg truffet hvert sekund her. Det er i hvert fall farlig. Nå har jeg bare tre hjerter igjen. Det er jo ren galskap. Skal vi se. Der fikk jeg litt støv. To gull også. Vi kan ta og putte det inn i kista med. Åh.
Kom igjen da. Kom igjen da. Oh my god. Hvor ble hun av? Den skal være der. Nei. Forsvant. Forsvant, gutt. Er det mulig? Han bare forsvant, han. Ja, ja, ja. Det er noe greit det, da. Men, ja. Det der var shady business. Ha. Åh, jeg er så usikker på hva jeg skal gjøre. Jeg har så lyst til å bare knuse dem. Men det er skummelt, altså. Jeg synes det er så... Jeg tør ikke å pushe ut alene. Det er liksom det som er litt av greia her. Du tør ikke. Det er skummelt å pushe ut, altså. Veldig, veldig skummelt å pushe ut. La jeg ikke inn gullet mitt? Jeg trodde jeg la inn gullet mitt, men kanskje ikke. Ok. Så, hva skal man gjøre for å klare det her? De der borte bygger virkelig, da. Jeg traff litt der, da. Det gjorde jeg. Ha. Men det hjelper ikke å bare treffe, vet du. Man liksom gjør noe mer. Jeg har så lyst til å ta den. Nei, la han gjøre det. La han gjøre det. La han gjøre det. Nei! Du skulle latt han gjøre det. Siden da hadde vi fått en connection til de blå. Det hadde vært veldig, veldig nyttig. Skal vi se. Jeg vet ikke, jeg tror jeg skyter for høyt. Det som er så dumt, vet du, er at du ikke ser pila. Du ser ikke om du treffer eller ikke. Mest sannsynlig så er det ganske langt unna, altså. Jeg tror det er for lavt. It's too low! Hvis jeg kan... Nei, jeg ser ikke om jeg treffer den en gang. Der! Der datterne! Der datterne! Fantastisk. Ok, så hvordan er det man liksom skal komme seg videre her? Hva er taktikken? Er det liksom bare å pushe ut? Jeg har veldig lyst til å bruke den her. Men jeg vet ikke hva det er. Hva var den lyden som var nede nå? Oi, TNT. Not smart. Not smart at all, Joachim. Nå er jeg sykt spent på hva som kommer til å skje der borte. Det må ha vært en eksplosjon der, eller noe? Hva er det han gjør? Han bygger rett opp. Der skjedde en eksplosjon. Alright. Ja, ok. Så han bygger rett opp, og jeg vet ikke hva som er greia med det. Men... Siden du får ikke flyttet senga di opp dit, det gjør du ikke. Ok. Så det jeg tenker jeg gjør, går hit nå, skaffer det jeg kan skaffe, og kjøper masse blokker. Masse blokker. Så tenker jeg gjør det samme. Der. Yeah, buddy! Ok. Skal vi se. Jeg kan gjøre det der. Dette blir fint. Dette blir veldig, veldig fint. Skal vi se. Ok, så nå skal jeg bare prøve å se om det her går, om det kommer til å la seg gjøre at jeg... klatrer så høyt opp at jeg bare kan gå over dem og så ned inn taket i basen deres. Det hadde vært fantastisk kult å hadde klare det der. Nå vet jeg ikke helt hvor høyt jeg må gå, men jeg går ganske høyt. Går veldig, veldig høyt. Og der ser jeg også at det er noen greier nedi der. Han der er enda høyere. Men det får den bare være. Skal vi se. Sånn. Så får vi ta og bygge utover her. Da er vi nesten 60 blokker opp i lufta, og det er ganske, ganske høyt, men ikke høyt nok. Bowspawner, jeg vet ikke hva de mener med det, altså. Nå har jeg i hvert fall spart en god del som bricks og silver og alt sånt i kista med,
Så forhåpentligvis så kommer ikke det til å være noe problem. Det at hvis jeg dør nå, så har jeg nok... Jeg har nok støff til å komme meg tilbake til der jeg var. Det har jeg. Målet mitt er basically bare å komme meg bort til den blå basen nå, og få ut de. Få tatt de ut av spill. Og prøve å bare ta senga deres uten at de legger merke til det. Det er taktikken min nå. Jeg vet ikke om det kommer til å funke eller ikke, men vi prøver. Vi prøver å være litt taktiske her nå. Det hadde vært så utrolig kult hvis vi hadde klart å være så sneaky, akkurat sånn som en rogue i World of Warcraft, og klare å gjøre det her. Da fortjener jeg en achievement også. Ok, så nå er det folk fra det gule laget som quitter også. Hele det gule laget bare quitter. Wow, er det sånn at folk quitter hvis det går for lang tid, eller? Altså, jeg bare koser meg. Det røde laget quitter også. Hæ? Hva skjer? Ok, det er helt greit for min del. En ting jeg ikke tenkte over nå, er at jeg ikke kommer til å klare å komme meg ned. Jeg kommer jo til å dø når jeg lander der sånn. Jeg kommer jo til å dø. Jeg fikk en achievement for building, da. Det gjorde jeg. Men det var veldig synd. Hvis jeg lander oppå den der sukkerstang-greia der, da kan det hende jeg klarer å overleve. Jeg vet ikke. Men det kan hende, altså. Skal vi se, vi er vel snart over den nå. Der. Ikke helt enda. Det er så langt, vet du. Det er så langt ned. Så det er litt vanskelig å vite. Skal vi se, vær så snill. Nei! Det klarte jeg ikke. Da mistet jeg også alt jeg hadde. Nei, de har tatt gullet mitt også. Så teit. Skal vi se. Der har vi i hvert fall litt iron. Og så er det en bue der også. Ja, ok. Så det gikk sinnssykt dårlig. Men nå er det vi som leder da, egentlig. Helt utrolig nok. Men det blir bra. Skal vi se. Der. Sånn. Setter vi på den. Ser jeg det også kommer litt gull her nå. Kan plukke opp det. Så det er jo tydeligvis sånn at man bare kan gå og ta da. Så mye gull har jeg ikke. Joakim, hvorfor kjøper du så mange sverd? Trenger da ikke så mange sverd. Skal vi se, sånn. Uff. Den bua vil jeg jo gjerne beholde da. Skal vi se, sånn. Ok. Så da er vi klare. Det jeg tenker taktikken her nå er at vi bare rusher rett på. Bare for å se hvordan det kommer til å gå. Sånn og sånn. Da har jeg det jeg trenger. Ja, pickaxe burde jeg jo hatt da. Skal vi se. Der. Pickaxe. Sånn og sånn. Fantastisk. Da skal vi bare rushe rett på. Se hvordan det går. Det er 4 røde spillere. Det er 4 grønne spillere. Ting kan gå galt, ting kan gå bra. Det vet vi ikke helt enda. Men jeg rusher i hvert fall rett på. Så kommer jeg meg ikke over. Takk og lov at han ikke skjøt. Jeg må hente bricks, for jeg må komme meg helt over. Jeg må komme meg helt over. Ok. Det går bra. Skal vi se, sånn. Bricks. Sånn. Fantastisk, da har vi i hvert fall fått det. Ok, skal vi se. Det renner litt av nesa mi. Jeg vet ikke hva det er, men det er i hvert fall ikke en forkjølelse, det er det ikke. Det vet jeg at det ikke er. Der oppe står det en kar. Veldig synd at du driver og står der og skyter. Skal vi se. Der traff jeg rett i hodet. Treffer rett i hodet jeg nå. Der ja. Der måtte den lokke igjen. Nå dør jeg, vet du. Treffer den meg en gang til nå, så dør jeg. Skal vi se. Der, fantastisk. Ok, mat. Sånn, da får vi bare ta hile. Det er synd altså at folk har livet. Men sånn er det vel. Noen ganger så blir det sånn. Ok, så det der var for høyt. Det er synd. Fordi den planen hadde vært så fin. Den planen hadde vært så fin den.
Det hadde liksom gått akkurat helt smooth, perfekt. Dog, jeg kan jo gjøre det på bakken da. Går det an? Skal vi ta og prøve det? Skal vi bare være litt YOLO og prøve det på bakken? Altså, hallo, hvorfor ikke bare prøve? Hva er det som kan skje liksom? Ja, man kan dø, men det har jeg allerede gjort. Jeg vet hvordan det fungerer. Så la oss prøve det her på bakken. Det tror jeg blir mye bedre. Ok, så vi får ta og bygge ut her sånn, og så kommer vi tilbake. Nei! Er det mulig? Så klarte jeg å hoppe av selv. Oh my god. Er det der seriøst mulig? Vi får ta en sånn, en sånn, litt breaks. Så får vi komme oss tilbake i gamet. Jeg gidder ikke å ta med... Jeg gidder ikke å ta med mat, eller ta på meg noe armor, eller noe. Jeg bare går rett for det. Rett for mitt mission. Og det er å klare å lage en bro bort til de blå her, sånn. Det er mitt eneste mission. Jeg vet jeg feilet der nå, men jeg skal klare det, altså. Just wait and see. Yo, nå har de funnet meg, vet du. Søren, altså. Jeg visste det der kommer til å skje, men altså, det der hadde vært så fin idé, det der. Han var der oppe, ja. Riktig. Ok, hvordan ser det ut bortover her nå? Kommer vi oss fram her sånn? Jeg aner ikke, vet. Det er så synd. Oi, der var det en fra det røde laget som quitta gamet. Skal vi se. Ok, så det går vel ikke an å komme seg over her? Jo da. Det går an. Men hva er det for noe her inne? Wow. The red team was destroyed. Oh my god. Skal vi se. Oi, de her har jo bygd skikkelig greier da. Nå kommer jeg bare til å løpe rett i døden. Det vet jeg at jeg kommer til å gjøre. Men uansett, det hadde vært sinnssykt kult hvis jeg hadde klart å komme meg helt fram også da. Skal vi se. Kan jeg kjøpe en pickaxe? Der fikk jeg nok pickaxe i hvert fall. Skal vi se. Nei! Nei, hva var det? Newark was killed. Så klart ble jeg drept. Oh my god. Det hadde vært så utrolig kult da, hvis jeg hadde klart det. Hvis jeg søren meg hadde klart å komme meg inn hos de der. Oi, jeg kjøpte litt mange. Men det hadde vært så rått. Da hadde de virkelig fått svi. Skal vi se, nå har de bygd en ting opp der også. Skal vi se, ja. Det går bra. Skal vi se, der er det en gul kar. Det går helt fint. Den kan jeg løpe fra. Skal vi se her. Løper her, ja. Han kommer til å skyte meg med pil, det vet jeg. Men jeg vil bare... Ja. Ok, det der gikk ikke så bra likevel. Vi må ta og handle. Skal vi se. Sånn. Blokker der. Bam. Ok. Det må vi virkelig gjøre. Siden da kan jeg ta og bygge bort der. Sånn at vi ikke tar så mye skade. Det tror jeg er lurt. Skal vi se. Ok, så der går de. Skal vi se. Sånn. Han kommer til å skyte meg, og det går helt fint. Skal vi se. Sånn. Og sånn, og sånn. Og der. Fantastisk. Oi. Attention, one of your traps was triggered. Hva betyr det? Betyr det at det er noen der? I don't know. Skal vi se. Jeg lurer på om jeg skal ta og fortsette på den greia der borte. De har jo bygd trapper og så videre her da. De har jo bygd skikkelig fort. Så utrolig kult. Jeg skal ta og bygge bortover her sånn. Bare fordi sånn at jeg skal gjøre det lettere for absolutt alle å komme dit. Rett og slett. Oi. Jeg landet på den da. Fordi hvis vi klarer å komme oss bort til blå, så klarer vi å slå ut blå. Og det er viktig. Det er veldig, veldig viktig at vi klarer å slå ut blå. Skal vi se. Er det noen oppe eller? Nei. Kan ikke være det. Skal vi se. One of your traps was triggered. Jeg skjønner ikke hvorfor den sier det. Aner ikke for å være helt ærlig. Men sånn er det nå da. Oi. Han er på vei da. Skal vi se. Han er virkelig på vei.
Oi, ja, nå dør vi, nå dør vi, nå dør vi. Skal vi se. Åh. Der er vi ferdig. Søren, altså! Men fy, så mye lenger jeg fikk leve. Nei, nå er jeg ute av spillet, vet. Søren heller. Nå er jeg ute av spillet. Skal vi se hvordan det ser ut inne hos blå? Ah! Nå er jeg ute av spillet. Skal vi se her. Ja, de er bygd opp sånn, ja. Skal vi se. Oi, og så har de lagringsplass av hele pakka her. Ah. Interesting. Hvorfor kommer jeg ikke gjennom der? Hvorfor bare lagger det? Oi, oi, oi. Skal vi se. Det bare lagger. Skal vi se. Jeg vet ikke hva som skjer, ja. Uansett, vi tar og stikker ut derifra. Tusen hjertelig takk for at du så på. Det betyr utrolig mye. Del gjerne videoen med alle dine venner, alle kjente og så videre. Og sett gjerne igjen en tommel opp. Det betyr så utrolig mye. Og abonner hvis du ikke har gjort det. Så ses vi igjen i morgen. Jeg håper du likte videoen. Det gikk ikke så bra. Det gikk virkelig ikke så bra som jeg hadde håpet på. Jeg får ta og samle et lite team og gjøre det her en annen gang. Men uansett, folkens, stay awesome, og så ses vi igjen. Husk, du er awesome, du er best. Og jeg ønsker deg en fortsatt god sommer. Det er jo, du får ta og nyte den siste tida du har ferie. Hvis du ikke har ferie, så får du kose deg med jobb eller skole. Tom for pust, uansett, stay awesome, for det er du. Ha det bra.